Og det er før skatt også, ja. Herregud. Unnskyld, hei. Hei. Du, kan jeg bare spørre deg, har du tenkt på hva du skal gjøre når du går av med pensjon? Ja, jeg håper jo på noen barnebarn, da. Har noen venninner som sa at jeg burde kanskje begynne med noen cupcake? En liten cupcakes-firma? Eneste jeg er litt redd for at jeg kan spise litt vel mye. Kanskje... Nei. Mount Everest hadde vært en drøm, da. Bestige den. Blir vel å dyrke hobbyen med motorsport litt, tenker jeg. Oppgraderinger på motor og løpshjul og... Vet du hva du får i pensjon? Nei. Aner ikke. Jeg har faktisk sjekket. Det blir ikke full fest, men det skal gå. Du kan sjekke på minpensjon.no. Ok. Oi. Nå tror jeg ikke jeg kan spise så mye cupcake så lenger, altså. Det har blitt så lang sesong i foreløpig siden, men... Du vet at hvis du jobber litt lenger, så får du mer i pensjon? Ja, jeg må nok det. Men det går sikkert helt greit. Det er fint for mer pensjon. Har jeg mange opp meg til å gjøre det jeg kan for å få en god pensjon? Da får jeg være verdens eldste mann som klatrer Mount Everest, da. Ellers får jeg bare nøye meg med glittertinn eller sånt, da. Takk skal du ha. Takk.